Hei, og velkommen til en ny video. Du er ikke dine tanker. Alle tanker er kun en invitasjon for deg til å godta eller forkaste. Det er ikke sånn at du trenger å tro på dine tanker. Og tro på de tankene som dukker opp. For sannheten er at du er ikke dine tanker. Tanker er noe som oppstår i oss og rundt oss, og som kommer fra gamle følelser og programmeringer og mønstre vi har etablert. Hvis det for eksempel dukker opp en tanke om at du ikke er verdifull, så trenger du faktisk ikke å godta denne invitasjonen. For hver gang vi godtar disse invitasjonene til tankene våre, så skaper vi en energi. Er ikke det ganske spennende? Tenk deg alt du gir. Alt du tenker på, gir du energi. Og hvis dette ikke er av positiv art, så vil du faktisk skape negativ energi. Og for hver gang du ikke tror på en tanke, eller ikke godtar disse invitasjonene, så bryter du ut av dette energimønstret. Og for å komme ut av lidelsen som skapes i livet vårt, må vi klare å ha en distanse til tankene og smertekroppen vår. Vi må skape bevissthet og gi oppmerksomhet til det som er ditt uanstrengte vesen, som jeg synes på engelsk passer mye bedre, effortless being. For det er det du egentlig er. Et uanstrengt vesen. Og alt som ikke er uanstrengt, alt du må bruke tanker for å få til, du må kjempe for å nå igjennom, alt som du må bruke en kraft eller en anstrengelse, det er ikke din naturlige essens. Intuisjon er uanstrengt. Alt som kommer lett og naturlig for deg, som du ikke trenger å anstrenge deg mentalt for å gjøre, det er ditt uanstrengte deg. Det er livet som leves gjennom deg, spontant, autentisk og naturlig. Det krever trening å klare å leve fritt fra egoet, for så å hvile i sitt uanstrengte jeg. Det krever faktisk at vi jobber gjennom meditasjon og gjennom kontemplasjon lenge nok til at vi klarer å se tankene våre. At vi ikke lenger er tankene våre. Vi kjøper ikke inn i dem. Vi tror ikke på dem. Men vi ser tankene på våre, og vi kan velge. Vi kan ta et aktivt valg om vi vil tenke på dem, eller tro på dem, eller ikke. Når du ser hvem du egentlig er, så kan du aldri gå tilbake å være konsumert av dine egne tanker. Vi har så uendelig mange programmeringer som vi har adoptert, så mange tanker og ideer som har blitt presentert for oss. Og vi har tatt det for å være vår egen sannhet, og trodd at disse tankene, meningene og følelsene
som oppstår i oss. Vi har trodd at det er den vi egentlig er. For å prøve å beskrive forskjellen på en som har realisert selvet og en som ikke har det, så er det denne identifiseringen av hvem man tror man er. Og hvordan man lever i forhold til følelser og tanker. Vi er ikke våre tanker, og vi er ikke våre følelser heller. Følelsene er gjenskapt av tanker vi har hatt gjennom de opplevelsene som vi har hatt. For bakenfor dette så er du egentlig et uanstrengt vesen av ren kjærlighet og trygghet. Prøv å forestille deg hvordan så ditt ansikt ut før du ble født. Dette kan sette deg i kontakt med denne bevisstheten av ren væren. For å begynne å skape en separasjon mellom ego og selve, kan du se på tankene dine som et eget lite vesen, som en liten kommentatorboks. Og hvor tankene dine, det er ditt falske jeg, som du har tatt for å være deg hele ditt liv. Mens det som kommer fra visdomskroppen din, er det som popper opp naturlig av kunnskap, men som ikke krever tenking eller grubling. Og denne lille kommentatoren, det blir som hvis du sitter og ser på en solnedgang, så har du en kommentator i bakgrunnen. Men denne kommentatoren, den holder jo på hele dagen, uten at vi legger merke til det. For vi tror det er oss. Helt til vi klarer å kultivere indre stillhet og ro, sånn at vi kan oppleve noe annet enn tankekroppen. Hvis du tenker deg at selvet ditt, det er selve sola. Det er din essens. Og for hver gang det kommer en tanke, så er det akkurat som det kommer en sky. Men uansett hvor mange skyer det er, så er det ingenting som kan stoppe sola i å skinne. Og denne uendelige kommenteringen om meninger om situasjoner, meninger om andre folk, om oss selv, kommer rett og slett fra dårlige vaner. Fra uvitenhet og programmeringer vi har hatt med oss. Men alle unødvendige tanker, det er oppstått og styrt ifra uro eller frykt. Når du er i kjærlighet, vil du ha lite tankevirksomhet. Når du er i stillhet, vil du ha lite tankevirksomhet. Er du i uro eller frykt, er det ofte mye tankevirksomhet. Og det er når vi identifiserer oss med det som er dødelig, det som er foranderlig, det som kommer og går. Det er når vi identifiserer oss med det at vi faktisk lider. Fordi det er jo en gigantisk illusjon. Vi har tatt skyene som kommer og går for å være den vi egentlig er. Og istedenfor å se at du er solen, du er uforanderlig. Det er ingenting som kan berøre den energien du egentlig er. Du har aldri blitt født, og dør heller ei. Alt annet kommer og går, og hvis du kan akseptere det,
bevisstheten lever i alt, men den er uforanderlig. Selv om det tilsynelatende ser ut som ting blir født og det dør. Men hvis du kan synke ned i det uforanderlige, vil du for alltid finne fred. For ditt hjerte vil være ditt eget tilfluktssted, hvor ingenting kan berøre deg. Så for å gradvis oppdage og erfare din egentlige essens, se om du klarer å separere ditt vesen fra den kommentatoren, og se tankene, de kan faktisk aldri oppleve den du egentlig er. Så den du har tatt deg for å være, kan aldri oppleve den du egentlig er. Den kan bare tenke noen tanker om den aktuelle opplevelsen. Den kan beskrive. For tankene kan ikke oppleve solen mot huden, føttene i sanden eller vannet på kroppen. Tankene kan kun beskrive, aldri oppleve. Det blir som å være på en restaurant, hvor du kun får lov til å lese menyen. Det er det tankene dine kan bidra med. Men kroppen din og sjelen din, det er den som kan erfare og smake maten, smake menyen. Når du sakte, men sikkert begynner å se at det du egentlig er ren tilstedeværelse, et uanstrengt vesen som kan registrere livet, erfare livet uten denne vinnelige kommenteringen, dømmingen og tenkningen, så kan livet leve gjennom din kropp. Naturen lever uten at den har noe tankevirksomhet. Et tre, det blomster, og bladene kommer, bladene visner. Det går tilbake til dvale, og igjen vokser om våren. Gresset vokser opp av jorden uten at vi trenger å dra det opp. Så livet leves, uansett om vi har denne tenkningen eller ikke. Det er ikke sånn at din karakter eller din essens blir borte. Hvis du er redd for å miste deg selv. Det er i din kropp. Personligheten din er i kroppen din, ikke i tankene dine. En liten fugl kan ha en stor personlighet. Den har ikke noen tanker om seg selv eller de rundt seg. Samme er det med deg. Så selv om du gir slipp på denne vanvittige tankevirksomheten, så er du uforanderlig. Og gjennom dette så kan bevisstheten få gjenkjenne seg selv som seg selv gjennom deg. Og du, ditt falske deg, denne lille kommentatoren, ditt ego, masken som har vært klistret oppå sjelen, det blir tatt av, og egoet må sette seg i baksetet for godt. For husk at alle erfaringer er det kroppen som gjør. Det er energetisk. Tankene kan ikke oppleve noen ting annet enn sine egne tanker, sin egen energi. Du er ikke dine tanker. Du er et uanstrengt vesen av naturlighet, glede og tilstedeværelse.
Da inviterer jeg deg til å være med på en meditasjon. For jeg ønsker at gjennom denne mindfulness-øvelsen og gjennom det å finne ro, at du klarer å synke ned i deg selv og finne ro nok til å bare være, erfare, kjenne din egen essens. Bare la tankene komme og gå. Men du velger bevisst å ikke gi din oppmerksomhet. Kjenn at du bare synker ned i det underlaget du sitter på eller ligger på. Og at du sender en invitasjon til kroppen din om å oppleve din egen essens. Oppleve din egen uanstrengte væren. Bare kjenn at du sender ut kjærlighet til hele kroppen din. Du sender ut en anerkjennelse, takknemlighet til hele kroppen din. Bare legg merke til føttene dine. Legg merke til at føttene dine blir tyngre. Tyngre og faller, synker ned i underlaget under deg. Og kroppen din blir tyngre og tyngre. Og du slapper mer og mer av. For hvert åndedrag du tar, så slapper kroppen din mer og mer av. Kjenn at du slapper av i leggene dine. De blir tyngre og tyngre. Og hvis det er noen spenninger i leggene dine, så bare se om du kan gi slipp på dem. Her og nå. Kjenn at du slapper av i knærne og i lårene. Kjenn at setet ditt, muskulaturen i hoftene dine, bare gi mer og mer slipp. Og du synker lengre og lengre ned i underlaget. Spenningene løser seg opp en etter en. Trygt å være i dette rommet og hvile i ditt uanstrengte vesen. Hvile i tilstedeværelse, harmoni og ro. Kjenn at magen din slapper helt av. Kjenn at korsryggen din slapper helt av. Og se om det er noen spenninger som du kan gi litt oppmerksomhet. Og gi dem en invitasjon og en åpning
til å slippe taket. Er det noen steder i kroppen, for det er akkurat som du har en knyttet neve, så se for deg et bilde om at den neven din går opp til en åpen hånd. Det samme skjer med energien på de stedene hvor det er anspent og stivt. Se for deg at det åpner seg opp. Bare kjenn at du slapper av i magen din. Så tenker jeg nå at det er på sin plass å trekke pusten dypt ned i magen. Da skal vi ta 3 lange innpust for å koble oss på avslapning i kroppens nervesystem. Da trekker vi pusten inn gjennom nesen. Helt ned i lungene. Holder den litt. Og gir slipp. Vi trekker pusten en gang til. Inn gjennom nesen. Holder den litt. Og gir slipp. Så trekker vi pusten dypt en siste gang. Inn gjennom nesen. Kjenn at luften går ut i alle cellene i hele kroppen. Og gi slipp. Det er en av de raskeste måtene å få kroppen til å falle til ro er dyp pusting. Det er tilgjengelig for oss når som helst til hvor som helst. Så går vi videre til brystet. Kjenn at brystet ditt slapper av. Og prøv å legge merke til energien i hjerteområdet ditt. Bare se for deg at du hviler i hjertet. Du hviler i en åpenhet. Du hviler i en tilstedeværelse. Og du hviler i en ro. Og en kjærlighet som er din essens. Dette er din, ditt uanstrengte vesen. Ditt egentlige deg. Bakenfor tankene. Bakenfor skyene. Der er skinnet sola. Der skinner du bestandig. Bare kjenn at armene dine hviler tungt, enten ved siden av deg eller i fanget ditt. Kjenn at halsen din og nakken din slapper helt av. Og legg merke til ansiktet ditt. Alle disse små musklene i pannen og i kjeven. Bare ansiktet bare smelter ned. Munnen bare hviler åpent. Spenningene i kjeven bare renner ut. Du trenger ikke å ta deg sammen. Du trenger ikke å bøye nakken for å få til noe. Du kan la tilliten renne fra halsen og ned i hjertet.
tenke at jeg skal hvile i mitt uanstrengte vesen. Stole på livet, stole på sjelen min. Jeg trenger ikke å bruke kraft for å få til noen ting. Stol på at alt du trenger, kan du tiltrekke deg gjennom å stå og hvile din egen kraft. Jo mer du stoler på at du ikke trenger å anstrenge deg noe for å oppnå det livet du ønsker deg, jo mer tillit du viser livet, jo mer kommer din vei. Bare kjenn at du slapper av i hodebunnen din. Og hvis du ligger, så kan du bare kjenne at hodet synker lenger og lenger ned i underlaget. Til slutt så kan det være vanskelig å kjenne etter hva som er madrassen, hva som er deg. Bare tillat deg selv å smelte ned og bli en del av underlaget. Bli en del av rommet. Bli en del av omgivelsene. Det er bare sola i deg som er fremme nå. Ingen skyer, bare din essens. Og med denne øvelsen så kan du vende tilbake til å kjenne på og erfare din egen essens uten at du har noen tanker om det. Kjenn at du slapper mer og mer av. Kjenn at du skal være raus med deg selv. Du skal ha tillit til deg selv. Du skal ha kjærlighet til deg selv. Og vise tilgivelse mot deg selv. Vi gjør alle så godt vi kan. Og vi er alle til enhver tid begrenset av vårt nåværende bevissthetsnivå. Den kunnskapen og bevisstheten vi har i dag, gjør at vi tar noen valg i dag. I morgen kan du ta andre valg, og vit at du har aldri kunnet gjort noe annet enn det du har gjort. Så bare gi slipp på fortiden. Gi slipp på de valgene du har gjort i fortiden, og gi deg kjærlighet og tilgivelse. Ingenting du kunne gjort annerledes. For det som har skjedd, har skjedd. Med den bevisstheten som var da. La det gå. Ikke ta det med deg videre inn i fremtiden. Men la ditt uanstrengte vesen være fri for fortidens anstrengelser. Skape nye ting ut ifra nye energier, ny glede, nyinnvunnet forståelse og erfaring av hvem du egentlig er. Tør å gi slipp på bagasjen du drar etter deg. Velg å sette den igjen på perrongen. Og trå inn på mulighetenes tog. Sett deg på dette toget. Og la verden være åpen for dine føtter. Og hvil i muligheter. Frisk energi. Kjenn at hvert
eneste øyeblikk gir deg blanke ark, nye muligheter. Du fortjener det. Du fortjener alt det nydelige som du ønsker i ditt liv. Bare la tilliten spre seg fra hjertet ditt. Grønn energi som sprer seg fra hjertet oppover til hodet og nedover forbi solarplexus og harasjakra og rotsjakra og ned i føttene. Tilliten sprer seg utover til sidene, oppover og nedover. Og når vi hviler i tillit, så blir vi mer tålmodige. Vi har mer forståelse av prosesser. Ting tar den tiden det tar. I ditt liv og i naturen. Alt er styrt av årstider og prosesser og sykluser. Det er ingenting som kan blomstre hele tiden. Det er en tid for blomstring. Det er en tid for hvile. Det er en tid for å høste. Og det er en tid for å så. Tillat kroppen din å være i den prosessen den er i. Gi den vann og næring og lys, kjærlighet og tilstedeværelse. Og du vil kunne legge til rette for det beste for din kropp og din sjel. Nå inviterer jeg deg til å legge merke til føttene dine igjen. Legge merke til å røre litt på armene dine igjen. Kanskje trekke pusten ned i magen. Og bare kjenne at du er her, tilbake i rommet. Tilbake i ditt uanstrengte vesen. Håper du fant mye glede i denne lille reisen sammen med meg. Og du kan ta med deg denne følelsen ut i dagen eller inn i natten. Og vite at denne energien er alltid tilgjengelig for deg. Takk for at du er her. Bli gjerne med i meditasjonsgruppen min, Anne Elisabeth Lien Meditasjoner. Det er en gruppe, ikke min private konto, men det er en gruppe. Anne Elisabeth Lien Meditasjoner. Ellers ønsker jeg deg den fineste dagen, eller den fineste natten. Vit at du er alltid elsket. Med lys i hjertet til deg. Fra meg.